Hei, sånn, og hjertelig velkommen til en ny byggevideo her med meg i dag. Jeg satt og så på YouTube her en dag, og så ser jeg plutselig at The Sims Supply har lagt ut Inverted Challenge, og jeg synes at den challengen her så utrolig morsom ut, så jeg fant ut at, vet du, det her er lyst til å prøve selv. Han prøvde også Black and White Challenge, og jeg kommer antageligvis prøve meg på den senere. Det jeg da gjør da, først og fremst her, det er, altså jeg vil gjerne vise dere at jeg gjør ting lovlig her. Det jeg da velger her er Inventer. Og så huker jeg da på fargefilter av, og går da over dit. Så ser du at da får du helt motsatt farger. For å bevise at jeg ser fargene helt motsatt her nå, så ser dere da skjermen min her nå. Så det er ikke noe juks fra min side her. Oh dear god, det her er uvant. Så altså, det her er jo da motsatt farger, så det vil altså si at mørke farger betyr at det er lyst, og lyse farger betyr at det er mørkt. Så hvis jeg for eksempel da skifter tid på døgnet her, så vil du da se at det da blir... Altså, det endrer seg etter hvert, da. Men jeg synes kanskje den her var kanskje best å bruke. Vi starter med en boks, og så jobber vi oss ut fra der. Altså, jeg har litt sånn smutt i det tørket, fordi jeg... Å, herregud! På grunn av at det er helt mørkt inne her nok, så ble det jo stupmørkt! Nei, stuplyst! Kan vi være så snill, bare... Å, herregud, det her... Jeg angrer så sykt for at jeg tok meg den skjermen her! Men hvis vi da gjør sånn, cirka sånn... Og så tar vi den sånn, kan du bare ta ned det her, sånn at jeg ser hva jeg driver med her. I don't know what to do here. Vi kan dra den ut dit. Altså, jeg tror ikke jeg skal bygge så veldig mye her. Så jeg tror kanskje det her er mer enn nok. Det vi gjør her er at jeg tenker kanskje å ha innstyret her, kanskje. Så har vi da det her boksen en gang, og så har vi toalettet sånn der. Guri, det her. Åh, fargen her, altså. Hvorfor valgte jeg gjør det her? Den der vet at det skal være dit. Men jeg blir litt usikker om den ser gul ut her. Og så vet jeg ikke hvordan jeg utfører dere, altså. Åh, Jesus Christ. Thank you.